er det igjen tak. Han driver med et eller annet. Fikk igjen noen instinkter inn der. Ute og grava litt der da, og så begynte plutselig å skjelle noe etter en... Han har vel stått der halvannen time nå, sikkert. Da plutselig våkna han. Var det et eller annet? Så flink gutt! Så flink gutt! Må du ta den! Flink gutt! Så flink gutt, Bimbersen! Så flink gutt! Skal han grave den ned, eller? Ja, det er beinet der, ja. Er det det beinet der du skal ha? Er det det beinet du skal ha? Takk, ja! Ja! Der har du nede. Der har du nede. Blir børsa mi ganske fin. Ja, vi koser oss. Ja, vi koser oss nå grådig. Vi koser oss. Dette er livet.